gode landsmøte. Jeg redd for at vi som samfunn fjerner oss stadig lenger fra det som betyr noe. Naturressursene, jorda vår, og det har kunnskap til å bruke den. Befolkningsveksten i Akershus er enorm og uten styring. De siste 10 årene har det blitt bygget ned om lag 10 000 mål kornjord i Akershus. Samtidig tar kun 6% av våre ungdom fagbrev. 30% av elevene på yrkesfag slutter underveis. Og landsmøtet, vi er partiet som har løsningene. Vi er partiet som ønsker å ta landet i bruk, spre veksten, gjøre det mulig å etablere seg, skape arbeidsplasser og ta i bruk naturressursene. Ikke partiet som ønsker å sentralisere, sprenge infrastrukturen ytterligere eller bygge ned det grønne. Vi vil styre veksten vekk fra matjorda. Vi evner å tenke nytt, som det å etablere nye byer og tettsteder på Harmark, og ikke la stasjonsbyene ese utover matfatet. Landsmøte, vi er partiet som prioriterer kunnskap til å skape noe. En seriøs håndverksbedrift kjennetegnes av at den driver med fagopplæring. Da må vi gjøre det lettere å ta inn lærlinger, la småbedriftene konkurrere i et seriøst marked. Vi kan velge å lukke øya, la alt flyte fritt og tro at markedet løser alt. Eller så kan vi tro på politikk og aktive valg. Som å kreve lærlinger i offentlige prosjekter, øke lærlingetilskuddet, gjøre undervisninga mer praktisk retta og innføre ROT-fradrag. Og ikke minst landsmøte, det å løfte blikket og ta på alvor hva fri flyt av arbeidskraft innenfor EØS uten regulering fører med seg av sosial dumping og uverdige arbeidsforhold. Vi står overfor et valg mellom politikere som bare følger etter i troen på markedskreftene, eller politikere som bare tror på høyere makter, eller senterpartipolitikere som tror på folkestyret, det å prate med folk og ikke om folk, for det er nå vi kan forme fremtiden. Vi sier ikke nei til vekst, men for oss er ikke vekst å forbruke mer, men det er å forvalte bedre. Landsmøte, vi har levd i pakt med naturen fra tidenes morgen, og vi skal gjøre det til siste slutt. Vår politikk er ikke et nei, men et ja til et grønt fylke og en jobb for fagutdannet ungdom i Akershus. Derfor skal Senterpartiet ta tilbake makten i Akershus til høsten, og derfor trenger Akershus Senterpartiet tilbake i regjeringskontorene i 2017. Takk.